Velkommen til Badekar i Hagan. Siden jeg lagde den første episoden av denne, i denne serien med pinnsvin og grevling, så har det skjedd såpass mye spennende, og jeg har fått så mye artig opptak, at jeg ser meg helt nødt til å lage grevling og pinnsvin del 2, rett og slett. Bær over med meg, og nyt de neste minuttene. Det er mange som ikke liker grevlingen, og jeg skjønner ikke hvorfor. Han er jo pen, han er renslig, og det at han er farlig for mennesker er jo bare en myte. Så jeg har virkelig nytt i masse opplevelser, nærkontakt med grevling de siste tida. Og dette er en veldig typisk aktivitet. Det er en lavendelplante i hagen som denne grevlingmora markerer på. Og det var grevlingmora som var gjest på foringsplassen lenge, sånn tidlig på sommeren. Men plutselig så tok han med seg en unge. Og da var det ikke lenge før hele familien grevling var samlet. Og dette var en opplevelse jeg sent vil glemme. Se der, der markerte den ene ungen på den andre ungen. Og det er også typisk grevling. Markere på hverandre. Og hver eneste unge, eller hver eneste grevling, har sin spesielle lukt, faktisk. Veldig, veldig moro dette synet her. Og sannsynligvis så er vel disse grevlingungene da 3-4 måneder gamle på dette tidspunktet. Født i hiet sitt oppe i skaven et eller annet sted i mars. Stritter litt der med pelsen, men det er jo bare mamma som kommer, og de to andre søskna. Så da er hele gjengen samlet igjen. Og det er full rulle. Og så har jeg også fått diverse flere opplevelser og opptak av nærkontakt mellom grevling og pinnsvin. Og fått enda flere bevis på at det er bare kanskje enkelte grevlinger da, som angriper pinnsvin. Det er mora her som driver med sitt. Spiser og drikker vann. Pinnsvinet bare sitter der. Og det er helt tydelig at pinnsvinet har mindre respekt og er mindre redde for de unge grevlingene. For her spiser jo grevlingungen helt tett innpå, og jagge spiser ikke pinnsvinet samtidig. Og så står det en rugg til i bakgrunnen da. Og se her, jaha, så det er flere artige gjester på foringsplassen. Men Mikkel Rev får vi komme tilbake til i en senere episode. Takk for nå.